Ja, det er Iver, og her er Ole Jørgen. Vi har begge to oppdrag i testsenteret hos Skatteetaten, og Skatteetaten har da på grunn av virksomhetens natur behov for å vite en hel masse veldig personlig informasjon om stort sett alle i Norge og en del utenfor. Og for da kunne teste med dette på en trygg og personvernvennlig og ikke minst effektiv måte, så har vi diverse strategier for testdata, blant anonymisering og syntetiske data, som vi skal snakke om litt i dag. Ja, skal jeg overta? Ja, kjør på. Jeg er da den som skal snakke om de anonymiserte dataene. Jeg tenkte først at jeg skulle si hvem testsenteret Skatt er. Vi er for det første ikke bare testere. Vi er jo på en måte alle testere, men vi er ikke sånne kjedelige testere. Vi sitter og gjør gøye ting. Vi lager altså verktøy og infrastruktur og datasett som hjelper interne og eksterne team i test. Vi er en god blanding av ansatte og konsulenter som jobber med utvikling i Skatteetatens relativt moderne teknologistack. Vi jobber med mange interessante, høyaktuelle domener, og uten at vi må grave oss fullstendig ned i det, for vi får liksom et finger med i alt som skjer. Vi jobber med testdata og i testmiljø, som gjør at vi har en høyere toleranse for eksperimentering og mindre konsekvenser når vi gjør feil. Det er veldig greit. Men ja, vi tester også, men ikke mer enn dere. Og så har vi anonymiseren da. Bakgrunnen for den. Jeg var jo inne i Skatt før vi startet med anonymiserer. Da var jeg i MAG-prosjektet, som var moderniseringen av plattformen for innhenting av grunnlagsdata. Der var jeg inne som utvikler, testansvarlig og deployansvarlig for magneter, filmottak og litt sånn diverse ting. Men ja, i mai 2015 så ble jo MAG ferdig. Ja. Nei, da skal vi trykke, hva var det da? Sånn. Jeg snakker for loft for den også til og med. Ja, i mai 2015 så ble MAG ferdig. Og det gikk noen rykter om et mystisk EU-direktiv. Og Skatteetaten var ganske proaktive der. Så i august 2015 så startet vi opp med meg også en bok på det som vi kalte for anonymisereren. Og det vi gikk ut for å lage da, var en magnet som ugjenkjennelig gjør data i stedet for å behandle. Og i april 2016 så ble GDPR utarbeidet og ble ferdig i 2018. Og i veldig mange år etter det så har jeg jobbet med disse anonymisering av data i Skatteetaten. Og så skal jeg ha et lite fugleperspektiv på hvordan databehandlinger funker i Skatt, for det trenger jeg å forklare, for jeg forklarer hvordan anonymisere virker etterpå. Dette er liksom den moderniserte plattformen i Skatteetaten. Helt ytterst der så har vi da mottakskomponenter som tar imot data utenfor. Og da er jo data fra Altinn og NAV og banker og toll og motorvognregister og masse annet. De lager data og eksponerer dataene typisk på feed. Under der så har du magneter og andre mikrotjenester. Magneter var det jeg var inne i starten og kom inn i Skatteetaten. De leser feed, validerer, behandler og produserer dokumenter som lages i dokumentlagret. Dokumentlagret, det er sånn type skatteinfos partsregister i Skatteetaten. De får disse dokumentene og produserer også feeder. Og disse feederne leser så igjen andre mikrotjenester og meldingsprodusenter som igjen lager nye dokumenter som kommer på nye feeder som potensielt leses av andre mikrotjenester og så videre. For dette er en ganske fin runddans når du først setter i gang da. Til slutt så har du databehandlingsapplikasjoner der også mennesker er involvert. Og de produserer også dokumenter som inngår i denne dataflyten. Så det flyter data rundt overalt der. Og dette er bare en forenklet modell. Det er også masse legacy-systemer som ligger både foran, bak og under her. Så, men de, tenker ikke så mye på de. Vi er for så vidt litt involvert i de også da.
Så skal dette testes. Nå har jeg laget en stor rosa pil på det, den applikasjonen som skal testes her. Og den har jo da et behov for data. I dette eksempelet her så har den da behov for en feed fra dokumentarkivet og en feed ute fra mottak og data fra denne hele mikrotjenesten der. Og det er da anonymiseringen kommer inn. Den leser rett og slett data fra feed i prod, fra dette mottaksfeed. Anonymiserer den, sender den inn på endepunktet for mottak i test, i testmiljøet. Og så flytter den videre nedover i liksom hele stacken som ligger der. Samme gjør med den feeden som kommer fra dokumentarkivet. Gjennom anonymiserer, dyttes inn i dokumentarkivet i testmiljøet og flytter videre der. Og så videre. Og da får denne applikasjonen som skal testes data og kan testes. Et alternativ måte å gjøre det på, som vi også gjør, er med simulatorer. Ja, det betyr at vi egentlig lager en slags mock av et, en komponent inni verdikjeden, da, som har de samme API-ene og serverer de samme dataene. Et typisk eksempel på det er det vi har lagt som vi kaller for FREG-SIM, som egentlig er folkeregisteret, men med en testfolkeregister som krever litt mindre ressurser og sånt. Vi integrerer da den anonymiseren mot de fleste typer endepunkter. Vi tar feeder og databaser og filer og API-er, Kafka, whatever. Hvis ikke vi har det, så lager vi det. Det er det filosofien i hvert fall. Så zoomer vi inn. For det er ikke så lett. Som du ser, så går det en stripe midt i anonymiseren. Det er for å egentlig illustrere at vi ligger både i prod-miljøet og i testmiljøet. Vi har liksom komponenter på begge sider. Så ja, dette er da versjon 1 av anonymiseren. Skal jeg prøve å forklare hva alle disse tingene gjør. Vi har mapping-databasen vår. Den starter vi opp med PLSQL. Da. Det er mange som rynker litt på nesa når vi sier det. Men vi startet opp da med en... Vi fikk egentlig tildelt litt sånn arvemateriale av noe anonymisering som hadde skjedd i noe legacy databasesystemer. Og vi fikk også ressurser, eller personer da, som kunne dette systemet. Så, og vi fikk, ja, begynte derifra da, for å få en litt sånn flying start, men det var en flying start med PLSQL, som kanskje ikke er så greit i lengden. Ja. Denne mapping-databasen da, som vi lagde, den tok utgangspunkt i en frakoblet prod-parts-register-database. Og vi, ved hjelp av denne PLSQL-en og alt dette, produserte vi en frakoblet anonym parts-register-database. Det var en tidkrevende og sårbar prosess. Det var masse ting som feiler, og det gikk jo samme hver gang. Et databasting er vanskelig. Ja, og det var også vanskelig og lite vedlikeholdbar PLSQL-kode. Men en stor fordel med det var jo at absolutt ingen skjønte det. Så selv om vi hadde alle tilgang, klarte vi ikke å egentlig reversere anonymisering. Kanskje han er databasemannen kunne. Så startet vi opp på egen partsregisterinstans med den anonyme partsregisterdatabasen. Og måten dette fungerer på da er at anonymiserer leser prod-dataene, som jeg sa i sted. Den finner mapping, slår opp parter i partsregister og endrer data. Men partsregister må holdes oppdatert og med folkeregisters flate oppdateringsfiler. Og med de og masse komplisert PLSQL for å opprette nye mappinger og sånt, så ja, det er tungvint. Pluss at rekkefølge blir veldig viktig, for vi kan liksom ikke ta imot noen data før partene som eier dataene er allerede finnes i miljøet og sånt. Og ja,
partsregisteret er jo også skalert for normal bruk, mens vi ofte, når vi noen skal teste et system her, så ber de fort om liksom, 2 års data med data fra NAV og E-dag og den type ting. Og da ja, vi belaster ting ganske mye hardere når vi setter i gang. Ja, partsregister ser vi også ganske mye mer data enn det vi trengte, som førte til at det gikk litt tregt, og da måtte vi ha en stor og mindre krevende cache. Og dette anonyme partsregister ble også ofte glemt når ting skulle oppdateres og sånt i miljøet, og dermed så ja, kom vi mange versjoner bak og fikk masse trøbbel når vi husker det da. Så lagde vi anonymiseren da. Det var den jeg var mest involvert i da. Det er egentlig en slags Frankenstein-magnet. Den startet i hvert fall som mikroservice, og så ble jeg litt større etter hvert da. ja, den er jo en single thread på jo. Main class egentlig, på Java 8. Som brukte klientbiblioteker til mottakskomponenter og partsregister. I tillegg så har vi et eget produsert bibliotek for anonymiseringsalgoritmer, der vi liksom, ja, alt det vi bruker på anonymisere ligger. Og et bibliotek for kommunikasjon med disse mapping-databasene. Den anonymiserer i stedet for å validere og behandle. Og lager til disk i stedet for til dokumentlagret, for å liksom gå liksom på utsiden her. Og vi måtte også lage en ny egen versjon av disse klientbibliotekene, fordi de var jo også skalert for sånn normalbruk. Vi er jo ikke normale. Det normalbruket er å ligge og lese helt på slutten av en tid, mens vi alltid leste alt. Og dermed, ja, de var ikke laget for det. Vi fantaserte om å paralysere dette, men rekkefølgen var alt for viktig til at vi fikk gjort det. Så har vi JaxB, som ligger ganske tungt inne her. Vi har mange typer data med mange skjema. Vi brukte Maven til å depende på disse skjemaene og generere domeneklasser. Det var hovedsakelig for XML. Vi hadde også transformator for alt mulig, så vi har JSON og flate filer og ja, whatever. Men det ble veldig mange skjemaer, som alle hadde veldig masse særegenheter og krevde tilpassninger. Og de lå overalt, det ble flyttet, kopiert og oppdatert i hemmelighet med veldig inkonsistent versjoneringsrutiner. Så mye, mye ting som kunne gå galt. Men det var ofte fint å deserialisere til sånne genererte domeneklasser, men av og til så var dataen veldig store, for eksempel når DNB og NAV og sånt begynner å sende inn ting, og da funker det egentlig ikke så bra. Vi kom rundt det med å bruke masse sequence input stream og litt slags parsing og masse RAM, og av og til måtte vi splitte disse filene. Så den siste delen av anonymisere, det er reglene. Selve anonymiseringen ble gjort med Java-algoritmer og å finne PLSQL, men det som bestemmer hva som blir anonymisert hvor, er disse der reglene våre. Det er et eget definert YAML-kompatibelt språk. Litt tilfeldig at det ble YAML, men vi måtte skrive det som noe. Det beskriver paths i disse domenobjektene som vi da har generert, og definerer hvilke algoritmer som skal trigge på paths når de kommer, ja, når vi går gjennom disse objektene. En datatype ble til en regelfil, men alle disse algoritmene er da altså felles. Og vi hadde et verktøy for å generere sånn default-regler til alle disse domenobjektene. På testsiden så har vi da distribuerer. Den var egentlig tenkt som et bash-skript, bare for å flytte filer litt hit og dit. Men det ble en ProGmain-metode til slutt den også. Den tar imot anonyme data og sender til riktig sted, i riktig rekkefølge. Det er liksom ansvaret dens. Og så arkiverer han og komprimerer han alle dataene han tar imot. Og så har han et restgrensesnitt, som er veldig tregt, fordi vi har komprimert alt. Og får hente ut data og sende det på nytt hvis vi trenger det noe sted. Og
vi hadde en og samme distribuerer, så kunne vi sende til mange testmiljøer. Og, ja. Den integrerer også mot partsregister, for det partsregister har sin egne identifikator, partsnummer, som forskjellige i alle miljøer, og det blir vi nødt til å slå opp da. Så lagde vi versjon 2 etter en liten stund. Nå skal jeg gå tilbake andre veien. Da starter vi med distribuere. Den starter vi med å modernisere. Vi fikk den opp på Java 11 og Spring Boot. Vi lagde et bedre restgrensesnitt på den. Og vi muliggjorde å ha mange instanser og med et delt arkiv. Da. Vi overholdt alle reglene. Vi lagde det som vi kalte predikater, som gjør at vi kan ta logikken i disse reglene. Så få element A, gjør B hvis C er D, og så videre. Og vi lagde en egen versjon for JSON-filer, for etter hvert så fikk vi masse JSON-data. Og de var mye bedre. Og det mye fordi de ikke har namespaces og sånt. Det var mye enklere. Vi lagde det fortsatt i YAML, men det ble litt komplekst. Ja, og filosofien var da å ta færre anonymiseringsfunksjoner og heller ha logikken ute i regelfilerne. Ja, eksempler på de nye reglene der. JAX-B er det samme som før, bare at det var mye, mye, mye mer nå. For alt skal anonymiseres. Det ble ikke uoverkommelig, men vi brukte veldig mye tid på å fikse feil som følge av ukommuniserte, oppdaterte og flyttet skjema. Heldigvis validerte vi da, så vi ser jo hver gang det feiler da. Så det er noe i hvert fall. Anonymisere 2 er da den samme Pojo-mainen vår, men løftet til Java 11. Integrerer mot enda flere endepunkter, og vi lagde en ny regelmotor for å kjøre de nye reglene. Og kjører de også mer effektivt, fordi vi har batchet opp masse ting sammen, og kjører ting i batcher i stedet for en og en, som vi gjorde i den første anonymiseren. Og vi lagde ny kode for mapping, som også er mye bedre, men også PLSQL den også. Og den trengte en cache, for disse Oracle-databasene er ikke rask nok til det vi holder på med. Ja, det sa jeg jo litt her nå. Ja, fordi vi fjernet passregister, det derfor vi hadde denne nye databasen. Ja, vi flyttet partsdataene våre over i denne mapping-databasen vi lagde, men med funksjoner for å opprette og oppdatere. Og ja, master for de nye partsdataene da, er da det nye folkeregisters hendelsesfeed. Så da slapp vi i hvert fall å forholde oss til de gamle flate filene. Men mappingen er fortsatt PLSQL, men bedre. Versjon 3, det er den jeg holder på med nå faktisk. Nå begynner det å bli bra da. Nå har vi kastet denne PLSQL-databasen endelig. Og vi har lagd det vi kaller verdigrunnlag i stedet. Det er en Kotlin-applikasjon, Spring Boot, Kotlin Java 17. Og den inneholder all mapping fra nå til evigheten, pre-mappa. Og det er så liksom, vi har mappinger for barn som blir født neste måned allerede. Og det gjør at vi ikke trenger å tenke på disse rekkefølgene lenger. Og det er veldig greit. Og det gjør den også helt tilstandsløs. Og verdigrunnlag, den har da alle disse endringsfunksjonene våre da. Og alle tar seg av all endring og all formatering, kan du si. Jeg eksponerer en resttjeneste, en ganske stor resttjeneste da, som er beskyttet av SDS og RTS og alt det der. Den kan da endre og formatere store batcher av verdier. Sånn i praksis mye det samme som du ville gjort med en database da, men vi bruker rest og har ting i minnet i stedet. Og tanken er at denne skal også være tilgjengelig for legacy-systemer som eventuelt har sin egen anonymisering. Og det har vi.
den applikasjonen samler inn og mapper sine egne verdier også. Når du bygger og deployer den for første gang, så du slipper alt det der med å drive og lage en database i begynnelsen. Det skal han gjøre helt skjult. Det du ser helt underst der er en bitteliten sånn request til denne verdigrunnlag-applikasjonen, som har to filter. Han skal finne fornavn for disse personene her og sette i uppercase, egentlig. Yes, anonymiserer er da endelig fri. Denne Kotlin Java 17, coroutines OpenShift, og han ligger i sky, som er illustrert med en sky bak rundt her. Den er også tilstandsløs, som gjør at vi kan da slippe alle bremser. Vi kjører parallelitet og coroutines hele veien. Vi trenger ikke lenger noe cache, for dette verdigrunnlaget vårt er raskt, så nå bruker vi mye mindre minne. Og vi dropper hele JAX-B og skjema generelt, egentlig. For vi tenker at alt er streams av data, en JSON eller XML, eller at vi kan transformere fra en som kommer til det. Og ja, vi dropper validering med XSD. Så håper jeg ja, kanskje vi kunne slippe vedlikehold. Det gjør vi ikke, men vi får i hvert fall en annen type vedlikehold. Og vi kommer til å... Ja, det blir mye greier. Vi har nye regler. Nå er det nye, samme regler for XML og JSON, så det er samme format. Det kommer til å bli en veldig fin ting. Og vi har en veldig sinnrik saksparsing og dom for J for å gjøre XPath i en stream. For det trenger vi. Vi trenger å kunne lese NAV sine 6 GB filer og behandle data på slutten på bakgrunnen og på begynnelsen av den streamen. Men det ser ut som vi har fått det. Ja, dette er mye mindre ressurskrevende. Vi har ikke disse dyre domeneobjektene og cache lenger. Og ingenting er filer, alt er streams. Ja, helt nye regler, som jeg sa, som er samme. Uttrykk er nå standardisert på XPath. Regler, verdigrunnlag, oppslag eller XPath-verdier. Og regelfiler kan kalle andre regelfiler på interne konteksttekstrøtter. Ja. Så vi kan liksom arve regler inn i hverandre da, som gjør at vi kan lage mye enklere regler som arver. Templating. Vi skriver det i .md-filer. Distribueren skal vi også gjøre noe med. Den skal også opp på OpenShift og sky og sånt. Og den kommer til å jobbe på S3 i stedet for på fil. Ja, den skal også være Kotlin, selvfølgelig. Og vi kommer til å splitte ut den delen som arkiverer som en egen komponent. For vi har sett at andre deler av testsenteret også kan trenge å arkivere. Og dermed så kan vi like godt lage en ting som er felles for alle. Så litt om fremtiden. Alt dette her er en hel masse konfigurasjonsfiler og regelfiler og alt dette her. Sånn, en gang i fremtiden så hadde det vært veldig fint om dette hadde vært en stor webapplikasjon som vi kunne liksom styre alt dette. Utfordringen er jo at vi kjører i to miljøer, i prod og i test. Og en annen utfordring er jo at hvis du kan styre dette, så kan du også styre det feil. Og da kan du plutselig slippe gjennom poddata der det ikke skal. Så det må tenkes mye på dette. Så en annen 50 vi også fantaserer litt om er en slags proxy-løsning da, hvor anonymiserer vil ligge her imellom som en proxy og kalle liksom, direkte på poddendepunkt og gjøre anonymisering på vei inn. Ja. Offentlige bedrifter mye penger på å gjøre det samme jobben. Ja, jeg tror det. Jeg tror disse sjefene mine er på stadig sånn der Odin-konferanse og sånne ting, hvor de snakker om disse tingene. Så jeg håper de driver å dele ting da. Ja. Er dette her som jeg kjenner som andre by? Nei, det er noe annet. Det vet kanskje du noe mer om.
Men jeg tror det vel det som også kjennes som det syntetiske folkeregisteret. Det ingen av oss som har jobbet med, men det eksisterer i den samme sfæren. Her skal jeg nevne litt om det på tampen. Det ja. Ja. Ja, da begynner jeg. Jeg jobber jo et prosjekt for rike syntetiske testdata. Det har jeg gjort siden sommeren 2019, så det er da litt etter at det begynte, som du ser her da. Greia med rike syntetiske testdata er som står, det skal være syntetiske testdata som er representative, som henger sammen på tvers av datakilder for en gitt skattyter. Så at hvis det står i et register at du har tjent så mye penger, så skal det også stå et annet sted at du har betalt en passelig tilfellig mengde med skatt. Og det skal være kontekst på tvers av familier og på større populasjoner. Og hvorfor gjør alt det her da, når vi allerede har egentlig alt som er av data i Norge bare anonymisert? Jo, vi vil da kunne generere testdata on demand, da. Sånn at når du er en tester og skal kjøre en test, så kan du få testdata inn i registrene som er akkurat det du vil ha, og ikke noe annet. Og du får det når du trenger det. Og da skal det også være mulig å kunne opprette dette automatisk som del av ende-til-ende-tester og tilsvarende. Og en annen fordel er at det kan deles eksternt utenfor skattedaten, fordi alle som vet litt av anonymiserte data vet at det er ingenting som heter 100% anonymisering. Har du et datasett og nok data, så kan du flere måter analysere og reversere det på. Så de syntetiske dataene, de slipper jo da hele det problemet, siden her er det ikke et kvidder som er sant. Syntetiske testdata, det kan være da, rett og slett da, personer som vi oppretter i folkeregisteret. Det kan være enslige, med familie, de kan ha barn, foreldre, de kan være døde, innflyttet, det kan egentlig være alt sammen. Vi kan opprette virksomheter i en testversjon av enhetsregisteret, med da, eiere og alle andre ting som er relevant for virksomheter, og ikke minst vi oppretter dokumenter i store mengder, sånn alt som kan inngå da i skattemeldingen til slutt, og pluss en del annet, det har vi noen syntetiske versjoner av. Og dette er for å gjøre så enkelt som mulig, da, så må ikke brukerne fylle ut absolutt alt. Så brukerne er da testere som bestiller testdata. De trenger ikke fylle ut absolutt alt de vil ha, de bare fyller ut det viktigste. Og så sørger da testdata-generatoren for at vi fyller ut det som det er igjen da feltene med sånn fornuftige standardverdier. Og dette gjøres on demand, så når du da bestiller testdata, så kjører generatoren i gang. Og i løpet av 0-15 minutter, så vil da dataene være på plass i registrene, og du kan kjøre testen din hvis alt har gått i orden da. Det er det ikke alltid det gjør, for vi, hvis jeg husker den skille mellom prod og test, som Ole Jørgen viste, som testdata-generatoren, den eksisterer kun på testsiden. Test betyr at det er et testmiljø, så alle som utvikler disse felleskomponentene, de gjør også testene sine der. Så det er ikke sikkert at disse komponentene som ligger der virker hele tiden. Så vi hjelper jo til de andre med å teste da, uten at det egentlig er planlagt, fordi vi finner feil i testversjonene som vi har lagt ut. Testdata-generatoren, den er teknisk sett veldig mye mindre komplisert enn det anonymiseren er. Det er en temmelig kjedelig sprintboot-applikasjon med React-fronten, kjører på OpenShift med Docker, alle de kule teknologiene som vi er vant til, og ikke så veldig mye mer.
Vi har ikke noe eget arkiv som sådan. Det bare måker rett gjennom fra spesifikasjon til resultat. Og input da, som brukerne sender inn, det da en Kotlin-basert DSL, som jo har vært snakket om tidligere her, altså ikke den spesifikt, men konseptet Kotlin-DSL. Skattetatens spesifikasjonsspråk for testdata, som vi kaller det. Ja, det da en litt oversikt over hvordan systemet fungerer. Så det starter jo da med en spesifikasjon som kommer fra en testerhjerne, sender inn til testdatageneratoren og begynner da å generere data. Parter, altså enheter eller personer, skrives til partsregisteret, mens dokumenter stort sett havner på den som er kalt for ekstern kommunikasjon, som er den inngangsporten til, som legen viste på toppen av analysereren. Bare at den vi skriver til, den ligger i testmiljøet og ikke i produksjon. Og vi skriver bare til selve startpunktet. Vi hacker oss ikke inn underveis og prøver å modifisere det. Vi bare later som om vi er en skattyter eller en opplysningspliktig som sender inn dokumenter som da vil kverne gjennom verdikjeden og så havne i registerne så likt som mulig da, som det hadde foregått hvis dette var reelle data i et reelt miljø. Så havner vi da i det dokumentlager. Vi har også mulighet for å generere en zip-fil med disse dokumentene i stedet for å sende dem inn, så man kan faktisk se hva som kommer til å bli laget før man sender inn, hvis man er i tvil, eventuelt at man bare trenger noen filer til å putte inn i sin egen test. Og det er også veldig greit å bruke for oss selv da, når vi tester det her og skal lage noe helt nytt. Da er det greit å se dokumentene før vi prøver å sende dem inn i verdikjeden og se om de faktisk passerer alle valideringspunktene. For de fleste av dem gir ikke nødvendigvis så veldig mye tilbakemelding hvis det ikke validerer. Jo, vi har som sagt laget en Kotlin DSL, og vi har fått da veldig mange av testerne på skattetaten, som ikke egentlig er programmerere, da, til å skrive dette her. Så vi har på en måte økt antall Kotlin-programmerere på skattetaten ganske betraktelig, selv om det kanskje er litt snevert hva de kan. Er det synlig hva som er? Så det her viser jo da, dette er frontenden vår, og det er da en spesifikasjon på en person som har en avmelding, altså en lønnsoppgave med et fastlønn på 20 000 fra 1. januar, eller januar 2020 til desember 2020, her er jo da månedsmeldingen, og en ektefelle med tilsvarende lønn. Nå, hvis dette fungerer, så har jeg tenkt å kjøre en demo av hvordan dette fungerer i praksis. Her er applikasjonen vår. Funker ikke? Da har vi en video som viser det samme. Er vi nå i gang? Da skal jeg opprette en person. Eventuelt man kan lage en enhet, en virksomhet, hvis man har lyst på det. Men vi vil ha en person. Har vi da fått til en sånn syntaksforslag? Det er ikke jeg som har lagt videoen, jeg er ikke helt sikker på hva som kommer, men vi har en saldo-renteoppgave, så jeg skriver bare saldo-rente i utgangspunktet. Så fyller du inn da med innskudd. Personen her har penger i banken. Og har da fått renter på dette oppdraget. Så jeg trenger ikke fylle inn noen beløper. Når du lar det stå tomt, så fyller testdatageneratoren inn da automatisk det som mangler. Så personen vår her har en ektefelle.
Hun har aksjer i et eller annet bedrift. Ja, ektefellen har mye diverse penger rundt omkring i finansinvesteringer. Så vil jeg sende inn dette for 2021. Det går også an å spesifisere på hver enkelt oppgavetype dokument på hvilket år det skal gjelde for, hvis man vil sende inn mer av gangen. Så sender man inn. Og da ser vi her at det er, får vi se opp fødselsnummeret og partinummer for disse personene, og vi skal også se liste over alle dokumenter som er sendt inn. De som er grønt, da, de er bekreftet på plass i registrene, mens der hvor det viste spørsmålstegn, så er det fortsatt usikkert om de kommer på plass. Men da er alt inne, og da er hele greia grønt, så vet du at alt har kommet inn, ikke noen problemer, du kan begynne å teste. Så kan vi da slå opp personene i det syntetiske partsregisteret, eller for det ikke syntetisk partregister, det testpartregisteret, så dette er det samme registret da, som de syntetiske, anonymiserte partene også lever i. Så det er fullt mulig å bruke dette sammen. Da. Du kan finne en anonymisert person, og så kan du generere mer tastdata på den gjennom testdatageneratoren. Vi skal vise noe mer av denne videoen, men heller gå tilbake til presentasjonen. Ja, dette tar litt tid av en eller annen grunn. Noen som har noen spørsmål i mellomtiden? Det er vel egentlig to hovedtestmiljøer, intern og sikker zone. Hvor sikker er der hvor det er mulig å ha, der hvor det lille som finnes av skarpe testdata eksisterer. Men så finnes det da et antall miljøer i hver zone, da, på større og små, så vi kan spinne opp et nytt miljø med OpenShift rimelig kjapt. Så det er egentlig ikke noe sikkert tall på antall testmiljøer, som sånn. Det er ett miljø, ikke? Eller flere? Jo, vi prøver å få færre miljøer egentlig. Vi har akkurat redd å komme oss bort fra denne sikre zonen. Så vi prøver å komme oss inn i og vi bare skal leve internt, egentlig. Ja, da. Hvis jeg hadde jobbet på en applikasjon og skulle dagen og faktisk teste av det, hvis vi hadde kunne velge opp at vi kan opprette dataen. Det kan du. Så den, og da ble det mye av triksen mot det testet at du skulle ha kontroll på testet og research. Da kunne jeg altså angi den som du ser her. Ja. Og angi det du vet at du prosjekter på. Ja, så kan du da hente opp dokumentet fra dokumentlagret til slutt og sjekke at det er det du forventet å se. Så vi har da dette DSL-en er også, vel også tilgjengelig som et bibliotekspakke som man kan ta inn i koden sin og da skrive Kotlin i datasespektroner i Kotlin og sende inn da. Ja, vi lager også en del litt større datasett. Vi har laget en datasettgenerator da, som bruker denne testdatageneratoren på større skala. Så, for eksempel hvis man setter opp et nytt testmiljø, da, så kan vi populere det da med et par hundre tusen lønnsoppgaver, skattemeldinger og sånt, noe, bare for at det er et visst grunnlag med data der. Mye av det som man kun brukte anonymisert data til før.
Det var jo ikke like enkelt å måke inn i et nytt miljø. Hvem som gjør det? Ja, dette er da den fronten, da, så det er jo hver enkelt tester som sitter og skriver det. Ja. Nei, vi har laget en egen datasettgenerator som er en applikasjon, da, som da har en del, ja, rett og slett Java-kode med en hel masse tilfeldig terningkast for å se hva slags data man skal gi forskjellige personer. Så det er, men i bunn og grunn, da, så er hvert enkelt tilfelle kodet for hånden i disse datasettene. Det er bare verdiene og fordelingen av typer som varierer. Så vi stusset en stund på om man skulle kunne bruke da maskinlæring på da de anonymiserte dataene til å kunne fylle ut da helsyntetiske data, men det har vi gått bort ifra. Det er to grunner. En var at det var skittvanskelig. Og den andre som var at det var egentlig ikke så veldig med etterspørsel etter maskinell data som var syntetisk på den måten at de så helt ekte ut. Det viser at folk stort sett er interessert i. Det er data som passer akkurat til det testcase de er interessert i der og da. Da var det her faktisk mye bedre, hvor du kan få, du skal ha den lønnen du vil ha i den måneden du vil ha, på den type person du vil ha. Ja. Ikke som vi vet om, men vi har noen vi er ikke helt klar over alle brukerne våre, så det kan være at noen kjører hele land som vi ikke vet om, fordi de har bare fått det til å virke, har ikke hatt noen behov for å snakke med oss. Ja, på slutten vil jeg nevne da det syntetiske folkeregistret. Det er da ikke en del av dette prosjektet her, men det er generert da av modernisering av folkeregistret-prosjektet. Det er det samme som kalt for Anneby. Det er 100 millioner syntetiske personer, og de er da satt opp med realistiske egenskaper. Så at du har folk som er gift, skilt, de har barn, noen av dem lever ikke lenger. Og ikke minst, det kommer dynamiske livshendelser på disse folka, da. Så en måned så gifter folk seg, andre så noen som dør, de får barn. Og vi jobber nå også med prosjekt for å prøve å få til å generere dokumenter da måned for måned dynamisk på den befolkningen, så at det vil bli da enda mer utfyllende. Spørsmålet der, ja. Hadde kanskje gått, men de bryterne finnes ikke per i dag, så jeg tror det vil bli en ganske stor jobb å kode opp noe sånt nå. Ja. Har dere prøvd å klage på det her? Ja. Okay. Yes, derfor takk ikke Jesper har jobbet med det her, da. Men det som også finnes, da, det er jo da søkeløsningen til noe tettattak som du sikkert da har brukt. Eller, dette jobber vi faktisk med, da. Så hvis det er noe du mener som ikke er søkbart, som burde vært det, så er det faktisk noe vi kan gjøre med. For det er det teamet mitt som holder på med.
Så hvis du vil ha utvidet mulighet for søk, så si ifra, for det lager vi nye ting hele tiden. Ja. Jeg tror ikke det vanskelig å få tak I, for det jo helt syntetiske data, da, så det jo helt trygge. Så jeg tror du får det hvis du ber om det. Men det med å holde oppdatert, det jo litt mer jobb. Da. Jeg vet ikke om det noen måte de sender ut oppdateringer til alle på. Ja. Mm. Sett, da, for de som ikke jeg har brukt det før, så da Telenor testet at søk et søkemotor for innholdet I det syntetiske folkeregisteret, og du kan da ikke søke på det som sånn typisk folkeregisterdata som alder, adresse, kommune, den type ting, og familieforhold, men du kan også søke da på for eksempel om du har fått skattemelding, om du har fått lønn, slike ting. Det da stort sett ut fra dokumenter som genereres med testdatagenerator. Men det kan også da være testdokumenter som sendt inn av eksterne datasystemer. Så hvis for eksempel et lønns- og personalsystem som TrippelText da sender inn noen testoppgaver på noen personer fra syntetiske folkeregisteret, så vil det da være søkbart for egentlig alle som kan logge seg inn I det her. Og det jo da alle som har tilgang til ID-porten. Hvem som helst kan logge seg inn her og begynne å søke, hvis man har lyst til det. Ja. Så hvorfor skal man velge anonymiserte eller syntetiske data? Ja, skal vi lese av vår bolk her? Ja, make your case. Ja. Anonymiserte data jo veldig realistiske. Det den store fordelen med de. De dekker alle corner cases som en hel befolkning som prøver å snyte til seg så mye penger de kan, klarer å finne på. Det ganske mye. Du får kontinuerlige hendelser da, som kommer inn I dette testmiljøet som du tester med anonyme data. Det vel de tre største fordelene, tror jeg. Så, med syntetisk testdata så har vi da den viktigste fordelen at man har akkurat det man trenger, når man trenger det. Og det da 100% personvern. Det ingenting som ligner på virkeligheten, så det ikke noe personifiserbart. Så vi kan egentlig dele da disse dataene med alle mulige eksterne partnere som har lyst til å teste på testdataen. Det ganske mange som bruker oppslag da I for eksempel lønnssystem eller I skattetatens da lønnsdatabase for å se om man for eksempel har inntekt nok til å kvalifisere for lav nok inntekt at det kvalifiserer for kommunale ytelser eller om du skal ha pensjon og så kan man da teste ting som ikke finnes I produksjonen da så når vi kan lage syntetiske skatteoppgjør for 2022 tidligere enn I mars 2023 når de faktisk begynner å komme I virkeligheten men Ja, vi hevder ikke at dette liksom 100% sikkert. Vi hevder egentlig bare at dette gjør det mye, mye vanskeligere å finne sensitive data. Så derfor jo også reglene da at de anonymiserte data brukes kun internt. Men som du sier, det lettere å egentlig lage hvis du ute etter en spesifikk test og trenger en spesifikk testdata, så det lettere å lage de enn å søke de fram I liksom, pult anonymt datasett. Og det begrenset til data som finnes I POD. Vi kan jo ikke lage anonyme data for ting som ikke finnes. Det jo, sier seg selv. Ja, og Åse påpekte jo da en av de tydelige ulempene med
syntetisk data, at det er ikke alltid realistisk. Varierende hvor realistisk man klarer å få det. Og som jeg ser, det er ikke mye jobb å skrive sånne spesifikasjoner, men det er jo en god del da. Hvis du skal ha mye data, så er det en god del jobb å opprette og definere alle disse syntetiske tingene. Så er det jo mer utfordrende å generere sammenheng på tvers da. Så hvis du for eksempel vil ha en bedrift med 100 ansatte som alle har samme pensjonsordning, bortsett fra sjefen som har en som er gullkantet, og de får lønnen innenfor de samme data hver måned og de samme sånn generelle lønnstridene, så er det veldig vanskelig, kanskje på grenset umulig, med de syntetiske verktøyene vi har i dag. Så er det begrenset til hva man klarer å finne på da, sånn disse testarene, jeg vet ikke nødvendigvis om alt som finnes i PROD, så har man 5 millioner mennesker som genererer data. Det er vanskelig å matche det. Ja, da er vi egentlig ferdig.